Takk, president. Jeg glad for å kunne bidra til at vi kommer videre i programmet, og har da et spørsmål til landbruks- og matministeren. En bonde i Rogaland kjøpte et mindre småbruk av en nabo. Totalarealet var på 125 dekar og konsesjonspliktig. Dyrket areal på 20 dekar og under grensen for prisregulering. Budrunden ga høy pris, da eiendommen nærmest fritt omsettelig. Etter kjøpet setter kommunen som konsesjonsvilkår at eiendommen sammenslås med bondens hovedeiendom, som et prisregulert bruk, noe som vil medføre betydelig verdifall på den nye eiendommen. Hva vil statsråden gjøre for å unngå slike resultater av lovendringen av prisregulering på småbruk? Statsråd Lars Peder Brekk, vær så god. Priser på landbrukseiendommer må holdes på et slikt nivå at den legger til rette for et langsiktig eierskap og gir muligheter for en brukbar økonomi for dem som skal overta og dem som skal drive landbrukseiendommen. Det for å sikre dette at vi har en priskontroll ved erverv av landbrukseiendom. Ved avgjørelse av søknader om konsesjon for erverv av eiendom som skal brukes til landbruksformål, skal det blant annet legges vekt på om den avtalte prisen tilgodeser en samfunnsmessig forsvarlig prisutvikling. Dette mener jeg er et viktig og et riktig mål for eiendomspolitikken i landbruket. Senest i forbindelse med endringer i konsesjonsloven i 2009 uttalte også et flertall i næringskomiteen i Stortinget at det er viktig å holde fast på priskontrollen. Samtidig signaliserte komiteen ønske om å øke omsetningstakten på landbrukseiendommer. Dette er bakgrunnen for at Landbruks- og matdepartementet i 2010 vedtok enkelte endringer i priskontrollen, blant annet slik at mindre bebygde eiendommer er unntatt fra priskontroll. Hensikten med dette var å få enklere regler å forholde seg til, men også å åpne for at mindre landbrukseiendommer hvor boligfunksjon er mer framtredende enn næringsaspektet, kunne bli omsatt til en pris som ligger nærmere markedsverdien. Når slik eiendom kjøpes som tilleggsjord, så opererer derfor kjøper i et fritt marked med hensyn til pris. Det følger av jordloven at eiendom som kjøpes som tilleggsjord blir en driftsenhet sammen med kjøperens tidligere eiendom. Det er derfor nødvendig med delingssamtykke dersom eiendommen etterpå skal deles opp igjen. I tillegg settes det gjerne konsesjonsvilkår om det samme ved kjøpet. Etter min mening er disse forhold noe kjøper må vurdere å ta med i betraktning når han kjøper eiendom uten prisregulering som tilleggsjord. Jeg legger til grunn at den som kjøper tilleggsjord har til formål å drive landbruk på eiendommen, og at kjøpet er bedriftsøkonomisk fundert med dette som utgangspunkt. Jeg ser ikke tilstrekkelig grunn til å gjøre om på beslutningen om at priskontrollen skal være forbeholdt eiendom av en viss størrelse. Jeg tror heller ikke representanten Flåtten ønsker å reversere denne oppmykingen som ble nylig skjedd. Svein Flåtten, vær så god. Jeg takker for svaret, president, som jeg for så vidt ikke er fornøyd med. For denne detaljen i prisreguleringene gjelder, er jo nettopp når man kjøper et bruk som er fritt omsettelig og ikke prisregulert. Kanskje for en svært høy pris for å bruke det i landbrukssammenheng. Så tvinges man til å føye det sammen med hovedbruket. Det betyr at totale bruket kommer under prisregulering, og det betyr jo da rett og slett at den investeringen man har gjort blir svært usikker verdimessig, eller ikke usikker, den vil helt opplagt falle i verdi. Og i en tid, president, hvor bøndene ber om økte lønnsomhetsmuligheter og ikke minst økt investeringsevne, så mener jeg at denne typen bestemmelser, dette er en detalj oppe i prisreguleringen, burde kunne endres på. Statsråd Lars Peder. Ja, det følger jo, som jeg sa i mitt første svar, av jordloven at eiendom som kjøpes som tilleggsjord skal gjøres om til en driftsenhet sammen med kjøperens tidligere eiendom. Det er også slik at når en eiendom kjøpes som tilleggsjord, og en kjøper det under prisreguleringsgrensa, så må en operere et fritt marked med hensyn til pris. Og som jeg sa, altså det er forhold som kjøper må hensynta og ta med i betraktningen når han kjøper en slik eiendom uten prisregulering som tilleggsjord. Det er klart at det kan virke urimelig for den som gjennomfører en slik handel, men samtidig er det slik at det er den enkelte bonde, den enkelte næringsutøver, som må vurdere lønnsomheten
hensiktsmessigheter med hensyn til drift osv. i en slik sak når en inngår en avtale, og inngår en avtale om pris. President, der er jeg helt på linje med statsråden i at dette er næringsutøvere som må vurdere risiko. Men det betyr jo ikke at ikke man kan ha fleksibilitet i lovverket som gjør at man kan oppfylle det som er ønsket vårt, at flere kan drive lønnsomt, også ved tilleggsjord. Og jeg må si jeg er litt forundret, president, når statsråden nærmest sier at han henviser til jordloven. Ja, jeg vet hva som står i jordloven, men jordloven er jo tross alt ikke grunnloven, og dette er jo ikke hogget i stein at det må være slik. Og det jeg egentlig spør statsråden om her, president, det er, kan han tenke seg å se på jordloven da, slik at det kan være muligheter til at nettopp en slik fleksibilitet kan oppnås for bøndene? Det er de jeg taler på vegne av. Statsråd Lars Peder Brekk, vær så god. President, ja, jeg oppfatter det også slik at representanten Flåtten her snakker på vegne av den bonden som da opplever denne situasjonen, og antakelig mener det ligger en urimelighet i det lovverket og i den praktiseringen vi har i dag. Det må også sies, president, at det er mange sider ved eiendomslovgivningen i landbruket som er til diskusjon, og som vi har også diskutert i denne salen. Og jeg er en av dem som mener at vi hele tiden må videreutvikle lovverket, slik at det passer med det samfunnet, med det driftsmønster, med det muligheten den har til å drive lønnsomt. Så slik sett følger jeg Flåttens anmodning. Og da kan jeg jo, president, understreke at denne problemstillingen og andre problemstillinger i forbindelse med eiendomslovgivningen er en sak som vi kikker på og jobber med i forbindelse med den stortingsmeldingen som vi senere vil komme til Stortinget med.